H-kjøkkenet spanderes av HTH Kjøkkenforum Ålesund, Dypvik, med kjærlighet for klippfisk siden 1923. Eurospar Moa, butikken med utvalget og de beste råvarene. Maskinservice Sykkylven, med kunden i fokus. I dag så har vi fått veldig fint besøk av han Håvard. Han er fra Molde. Han jobber på Statoil-gården i Oslo. Han skal vise oss en torsk på en litt fancy måte. Håvard her, han er på besøk i Ålesund de siste dagene, og i dag så skal han vise oss litt om filetering av torsk, og litt om hvordan man kan lage godt tilbehør til torsk. Han er i dag vært på Borgen videregående og lært elevene litt om gourmetmat. Til daglig så jobber du på Statoil-gården, Håvard, stemmer ikke det? I Oslo, stemmer det. Ja. Og du er på juniorkokkelandslaget også. Ja, det stemmer. Fortell litt om hvordan din kokkekarriere har vært så langt. Hektisk, men det har gått fort fremover da. Ja. Jeg er jo bare 22 år, så jeg gikk på Rauma videregående, og så var jeg lærling på Statoil-gården, og så fikk jeg jobb etterpå. Ja. Og så kom jeg inn på landslaget. Så det er spennende. Ja. Her ligger en torsk og venter på blir gjort noe med. Ja. Så nå skal du få vise oss litt hvordan man fileterer torsk. Det kan vi få til. Vanligvis da, så fileterer du ikke med en sånn her konditorkniv, og sånn avrundet sagkniv. Men til torsk så liker jeg det. For den er litt seig i skinnet for å komme ned gjennom. Og i tillegg så skal du kjøre gjennom noen bein, og da er det fint å ha en litt sånn rustikkniv. Og som vi sa til elevene i dag, at hvis du har 1000 torsk foran deg, og du skal gjøre det så fortest mulig som du får til, da bruker du en sånn. Gjør i, og så smaker bak. Det er bare effektivt, ikke sant? Ja. Jeg synes det. Ja. Litt mer rustikt, men hvorfor ikke? Nei, hvor begynner du? Jo, du begynner egentlig, den her har jo ikke hodet, så da slipper du å ta av det. Men den sitter fast her, så skjærer vi bare gjennom her. Litt sånn hardt bein. Så har du noe ørebeinet her, det skal av. Det går jo til kraft da. Det er ikke noe vi kaster, men den her. Den er fin å bruke til kraft, ja. Som det er kraft. Den brukes til suppe, for eksempel. Suppe eller saus, ja. Og da går jeg inn langs ryggen på fisken. På oversiden av finnene starter vi med å åpne opp og gjør skjevent. Så for det ser det kanskje litt rart ut. Nei, kjeven selv. Det er det? Ja. Ja, da er det klart da. Da står det i perfekt vinkel. Ja, ja. Litt på oversiden av ryggfinene. Ja. Få kniven med en liten vinkel. Ikke kom for langt ned, for da skjærer du gjennom beinet. For langt opp, så skjærer du av kjøttet. Det er det du vil spise. Her er det viktig å få med alt kjøttet, ikke sant? Det er ganske viktig. Ja. Det er egentlig essensen i å filetere. Og være god til det. Lange drag. Det vi fikk lære på Statoil-gården. Med mindre får du smekk. Det vil du ikke ha. Det får ikke du her. Nei, altså det gjenstår å se da. Eventuelt så gir jeg til meg selv. Ja, sant. Sånn her. Fått åpnet opp. Skal du komme til noen bein med en gang. Naturlig anatomi. Følge den. Ikke kødd med anatomien. Nei. Fortsett. Lange drag. Til du kommer til de beina som stikker opp her. Dem skal du kutte igjennom. Da kommer essensen i konditorkniven. Løfte opp buken. Den lyden her, den skal du høre. Mindre så kutter du feil. Sager du gjennom beina? Ja, det er egentlig det du gjør. Så kommer du til halen her. Da har du den. Ja, det er ikke så mye som ligger inne her nå. 10 gram, ja. Der. Det må man leve med. Ok. Ja. Den er grei. Ja. Akkurat samme prinsipp. På andre siden. Litt forskjell da, at du får ikke bygd den opp på grunn av at nå er det jo flatt under. Men samme prinsipp.
Det er litt vanskeligere. Det er alltid enklest å filetere den første fileten. Ja. I hvert fall med torskefisker. Litt mer komplisert prosess enn for eksempel med laksen. Ja. Den er litt mer rett frem, mens her må du jobbe litt mer med... Ja, den er litt tricky på starten, ja. Men har du filetert nok, så går det. Det går altså selv. Ja. Så da er jo det her kraft. Ja. Enkelt og greit. Og så er det jo det der med å... Skal vi legge den på en fjøl, kanskje? Ja, det kan vi gjøre. Sånn. Sitter vi igjen med den her. Dette kan vi ikke... Det er ikke så godt. Tar vi av det også. Bruker ganske lange drag her. For å komme seg under, men samtidig ikke skjære bort godsakeren. Det er også kraft. Ja. Alt går i kraft da. Det går i kraft da. Ja. Og så har vi med torsken for å få den helt bein skinnfri, så ligger det en beinramse her. Den skal ut. Hvis du skal ha den helt beinfri da, selvfølgelig. Det skal vi i dag. Da skjærer du bare langs med, ikke sant? For å få vekk hele raden bakover. Ja, for det ligger i skille mellom buken og loin, som det heter. Det er altså den tjukkeste delen her, som er den dyreste. Mm. Der ligger det et bein. Og akkurat nå så er den helt beinfri. Mm. Det er også kraft. Ja. Og så kan du ta og skinne. Ta og kutte av litt her, så du har noe å holde i. Litt vinkel på kniven. Mm. Og så vinkel på kniven og dra frem og tilbake her. Skinnet tåler ganske masse. Så du skal ikke være redd for å liksom ødelegge eller skjære igjennom. Det er altså... Ja. La kniven gjøre jobben, ikke sant? Ja, det er det han bruker å si. Ja. Da har du den. Ja, der har du en filet. Da har du en filet. Den skal vi bruke til å lage en litt finere rett i dag. Litt sånn gourmet-torsk, skal vi kalle det, med godt tilbehør. Ja. Hva har du tenkt å gjøre med torskfileten? Denne skal vi kutte av et fint stykke, salte på, brune i panna, få deilig stekeskorpe, litt smør, øse over, bak ned om. Ja. 160 grader i 3-4-5 minutter. Ja, kommer an på. Tenn for det akker seg. Ikke for lenge. Ikke for lenge, og ikke for lite heller. Ikke for lite, ikke for lenge. Nei. Flott. Vi kan bare begynne. Ja. Kan vi ikke. Tar en... Får et fint stykke her. En sånn en, feit bit. Fra loinen. Den skal vi salte på. Den trenger ikke ganske lenger. Og loin, det sa du, det er liksom den mest eksklusive delen, ikke sant? Så den bruker du gjerne til pannestekt eller sånn hvis... Ja, stemmer. Ja. Så på restaurant så er det ofte den du får, ikke sant, som koster mest. Ja, den koster mest. Ja. Sånn er butikken også. Ja. Kan vi druse opp på panna, på full pup. Full gass, ja. Og så litt olje der. Ja, for du bruker olje og ikke smør, eller bruker du begge? Jeg bruker begge deler. Ja. Vi starter alltid med olje, fordi olje tåler høyere varme. Mm. Og på starten skal vi ha høy varme. Ja. Litt rann. Og nå skal jeg begynne å ryke. Mm. Så tar vi flata her. Hardt bruning, og så på med smør. Og så inn i ovnen. Ja, du bruner den altså bare på en side, ikke sant? Ja, fordi du kan brune på begge, men jeg liker å... Det går fortere med en, og det er jo alltid bare en side som ligger opp, stort sett, og det er den vi vil vise frem da. Ja. Kun salt? Eller? Ja, jeg bruker kun salt. Mm. Jeg liker liksom den naturlige torskesmaken, og kan og pepper for all del. Fersk torske, og som du sa, er viktig å få frem den gode torskesmaken når du er så gode råvarer. Ja, så perfekt råvarer, torsk med smør, salt. Da går det ikke an til å klage. Nei. Her er det viktig at panna er varm, ikke sant? Og den skal være varm. Så du får en stekeskorpe, en rask stekeskorpe. Ja. Ja. Hva annet skal vi ha til torsken? Sellerirotbrød. Ja. Den står på kok her. Den står her. Hva har du gjort her? Nei, altså nå har jeg bare kuttet opp sellerirot. Hatt opp i fløte, litt smør,
ja. Koke det mørkt. Så skal vi kjøre det i en blender, ja. Eller i en Thermomix, mm. og så blir det en smooth puré. Masse deilig selderirotsmak som metter retten godt. Ja. Skal vi lage en ertesauté, sjalottløk, erter, litt godsaker, ja. Granatepple og sandefjordsmør. Ja. Og så litt sånn stash, dill og dillolje. Ja. Ja. Kanskje ikke akkurat det de fleste der hjemme bruker til torsken, men nei, spennende smaker. Og, ja, litt, ja, det ser fresh ut. Det er noe annet enn kokt torsk med flatbrød og potet. Liksom. Det ja. Viktig å være litt nyskapende. Helt sikkert. Ja. Ja. Så nå er ikke den her helt ferdig enda, men det begynner å bli. Mm. Ser det, hvis du begynner å se litt på kantene her, at det begynner så vidt å danne litt farge, så når den er helt gyllen, ja. Litt smør, øs over, rett i ovnen. Ja. Ja. Mm. Mens den ligger der, jeg kan jo ta den når den blir ferdig, så kan ja, kanskje du få vise selv i kjøre på den. Den. Absolutt. Vi skal fjerne det her. Den kan du ta vekk, ja. Og du har et utstyr der som sikkert ikke så veldig mange hjemme kjenner. Nei. Kan du kanskje forklare kort hva, ja, hva det er? Altså det er en Thermomix. Ja. Det er jo en blender som er veldig sterk. Ja. Den har voldsom kraft. Og hvis du vil ha ting liksom fint og glatt, og jeg liker puréene mine fine og glatte, ja. Da er det en sånn igjen. Og den varmer også? Den har også varme elementer, ja. Så hvis du skal... Du kan lage puréen ferdig, den her er utgangspunktet. Nå en fin farge. Ja, så det. På med smør. Ja. Trengs masse. Nei. Du lager bare til igjen. Og så skal vi ha et stekebrett. Ja, det her vil. Se der. Øser godt over. Legg litt smør i bånd. Begynn å få fin bruning på smøret. Da kan jeg ikke klage. Så tar vi en liten steikespade. Ser han liksom begynner å flake seg litt på den siden. Ja, der, det er det vi er ute etter. Ja. Så fullfører vi den i ovnen. Ja. 160 grader. 160. Den der er litt sjuk, det er jo loin. Ja. Tenk, vi kan starte på 3-4 minutter. Ja. Nå sjekker vi. Ja. Selderirotpuré. Mør selderirot. Det er ikke vits å kjøre den opp hvis den ikke er mør, nei, for da blir det ikke puré. Så tar vi bruker ikke alt av den fløta av smøret til å spe ut med helt enda, men en god del må vi ha for å kjøre opp. Det lukter jo bare helt nydelig. Ja, og puré, det skal ikke være som en potetstappe, den skal være litt mer flytende. Nei, altså, jeg synes, altså den skal jo selvfølgelig være tjukk, men ja. Den skal være en homogen masse. Ja. Det skal ikke være klumpa inn, spør du meg. Men altså, det kommer helt an på hvor rett du har. Ja. Du kan ha det også, det er like godt, men ja. Så nå lager vi litt bråk da, men det er jo for så vidt ganske bra. Da viser at den funker. Det skjer noe bra. Ja. Nå har jeg kjørt den i 5 minutter kanskje. Ja. Smooth. Silkemyk. Det ser veldig fin ut. Nå hadde jeg den over på en flaske her. Veldig enkelt. Hvis du skal ha middag hjemme, skaff deg en sånn flaske, ha det på flaske og sett den bare i et lite vannbad. Bare for å holde den varm. Så er den varm. Ja. Vann bare ned i kjela. Ja. Og da blir det lettere å dekorere litt fint. Ja, altså, jeg synes det. Og så er det veldig enkelt. Slepp med så masse kasseroller og styre. Det er jo bare ikke sant? Ja. Easy. Vi skal gå over på Sandefjordsmør. Mm. Det er ditt ansvar i dag. Det er en skreilåge, ja. Okay. Ja. Da har vi fløte oppi her. Vi kjører en klassisk, ja. Reduserer det til halvparten, piskensmør. Smaker det med litt sitron, salt, pepper. Vi kjører den helt bombeklassisk. Ja, det skal jeg klare. Og så skal vi sprekke den med vilje med en dillolje. Ja, sprekke med vilje. Hva mener du med det? Det betyr at du, altså den går inn i sausen og lager et veldig kult mønster. Ja. Og gir utrolig god smak. Liv i retten, rett og slett. Klart. Så skal vi kjøre på med en ertesauté. Klassisk som fy. Sauté? Sauté. Hva er sauté? Nei, altså det er jo egentlig en veldig sånn kjapp og enkel
du steiker opp noe, og så er det å blande sammen. Mm. Og så har du på en måte da en, i en sauté-kasserolle. Ja. Og da bruker du frosne erter, ikke sant? Ja, jeg har brukt det nå. Som er grønne og fine. Mm. Sjalottløk, ja. Salt, pepper, smør. Ja. Enkelt. Kjapp. Godt. Trenger ikke mye varmebehandling. Nei, ikke helt da. Da mistet det, så vi med elevene tidligere i dag. Noen. Da, hvis den blir liggende for lenge, så blir det mørkegrønt. Ja, altså vil... det skal, den skal bare kjapt oppi. Ja. Brødes godt sammen og bli en deilig mølje. Ja. Fin farge skal vi ha. Fin farge. Ja. Da tar jeg litt smør av det. Mm. Trenger ikke så masse, men en liten kladd må vi ha. Ja. Smør er bra. Smør liker vi. Det er god smak. Smør er god smak, absolutt. Meierismør. Ja. Altså, ja, jeg er ikke så glad i melange. Nei, eller melange, margarin. Det er liksom... Ok, det funker. Melange styrer vi under. Det tror jeg vi begge to gjør. Ja, så det er jo veldig greit da. Smelte fort opp med slåttløk. Mm. Det skal bare bli blankt. Altså, det skal liksom ikke... Skal ikke få noe karamellisering. Nei, altså, du kan det. Men i foretrekk, surre ut litt av bitterheten. Få fram sødme. Mm. Så på med erten. Ja. Smake til. Ja. Og så har vi liksom en deilig skjei med mat. Det er jo noe med liksom smør og løk. Mm. Og erter er veldig undervurdert, da. Erter er undervurdert. Altså, det er vanvittig godt. Ja. Men jeg tror det er mange som har dårlige minner, og jeg har smakt dårlige erter selv. Altså, det, ja, ja, det er en greie. Det er en greie, det er det. Oppi med erteren. Mm. Og da har vi en rask og enkel sauté. Salt og pepper. Salt, pepper og litt sitron til slutten. Ja. Så får du bare sånn fresh smak av erter, løk, smør, og det går utrolig fint med sausen, pureen, og litt sånn funky granateple, dillolje. Ja. Og sånn det. Ja. Så det er egentlig good. Ok, ja. Smaker til den. Litt sitron. Mm. Trenger ikke sånn veldig masse, men du skal bare gi en liten sånn... Altså, mat uten syre er ganske kjedelig. Det er kjedelig. Det skal være litt syre. Ja. Litt salt. Pepper. Mm. Og da er det jo ikke veldig lenge til at fisken er ferdig. Da må jeg få ferdig sausen da. Ja, det var det da. Så da har denne her kokt en liten stund. Du kunne gjerne redusert enda litt til, men, ja, litt, ja. Men nå kjører vi bare på. Ja. Pisker vi inn litt smør. Det som er viktig når vi skal piske inn smøret nå, er at vi tar... Om vi ikke tar den av varmen, at vi får slå ned varmen, for dersom vi koker den med mye smør i, så vil den sprekke før du har i oljen. Ja, og da er jo poenget borte. Da er poenget borte. Ja, så vi pisker den inn, og da får vi litt og litt smør i. Det tok jeg kanskje litt mye, men så får vi... Når fløten er redusert, og vi blander inn smøret, så får vi en veldig fin konsistens på sausen vår. Mm, det blir godt. Det er veldig godt med sånne forsmør. Det er ikke den sunneste. Det er ikke noe grederode saus. Nei. Men... vi kan smake en te sånn at den føles sånn. Det kan vi. Det sånn at det føles bra for kroppen. Når den sprekker, så ser den ikke så feit ut heller. Så, nei, det er nettopp derfor vi gjør det. Ja. Så fisken... vi kan sjekke ned på. Ja. Ja da. Blir det her. Så har du noe annet inn i det, Håvard, som vi ikke har snakket om. Vi har en skorsjonerot. Ja. Hva har du gjort med den? Den har jeg skrelt, og så har jeg bakt den. Og bare vent den i olje, salt, pepper. Mm. Og det får sånn nøtteaktig, deilig smak, sånn karamellisert. Det er rett og slett bare godt. Skorsjonerot er kanskje ikke alle som kjenner til. Nei, det er liksom, det er ikke så utbredt. Nei. Det er litt fordi at det, den er litt vanskelig å... Altså, det er bare masse jord og styr. Ja. Det føles masse å holde på med, og så får du ikke så mye ut av det. Nei. Det er ganske tynn og lang. Og... Ja, for det er rot. Det er en rot. Takk om her, ja. Mm. Jeg liker å, når den er mør, den tar 10 minutter kanskje. Ja. Kutt i sånne fine... Sånne her. Så bare varme dem sammen med erteren. Ja. Så får du en fin glans, og den er jo varm og ferdig. Så den skal bare liksom holdes lun til du skal legge opp. Og jeg tenker vi skal gjøre noe. Ja, da kan du få sausen på tiskets siste smørklatten. Mm. Og så har du den oljen der borte. Og ja. Det var dillolje. Det er dillolje. Hva har du gjort? Det er jo den? Dill og spinat. Ja. Ja. Som du kjører i gode maskiner vår. Mm. Opp til, og den her varmer jo opp. Ja. Så da kan du kjøre den til den blir en sånn fin puré.
og spe på med olje, 80 grader, og så skal den stå og kjøre på 80 grader, varmes opp. Ja. Og da slipper den ut masse god farge og smak. Så den skal vi ha til hovedretten. Ja. Vi tror vi kan begynne å plate i. Kan vi legge opp da? Starte, bare med å legge grunnlaget. Der er fisken din, ja. Ja, jeg har tatt den ut. Der har jeg tatt ut, ja. Skorsjonrot. Mm. Legger vi litt sånn fint sånn. Erte. Sauté. Litt sånn her rustikt rundt. Mm. Få litt spill i retten. Så har vi denne geniale greia her. På flaske. Gjør sånn at det kommer ned. Sånn kan det skje. Mm. Litt sånn dotta her og der. Dette er sånn, ja, dette er sånn som dere gjør på Statoil-gården. At dere bruker disse redskapene her når dere legger opp. Ja. Ja, faktisk. Mm. Litt granateple, gi litt farge, gi litt ja, crunch, mm. syre. Det er ganske spennende. Den har ikke gjort noe med, ikke sant? Nei, den er helt naturlig. Bare plain. Ja. Ja. Mm. Så har vi litt ertespira. Det funker jo fint når vi har erter. Ja. Og gir litt høyde, litt spill i retten. Får vi sånne fine... Det ser fresht ut. Ja. Kjør litt dill. Fersk dill. Vi har jo dillolje. Mm. Får vi litt sånn rød tråd i det her også. Og jeg tenker sånn at sånne vekster og urter, sånn, det gjør seg altså. Ja, det... du får liksom noe til å se sånn fra der til der. Helt sikkert, ja. Spør du meg. Fisken. Den kan du egentlig bare ta på. Mm. Flaker ser fint. Den ser kjempeflott ut. Ja, og fin bruning. Mm. Legger vi den der. Og så har vi saus. Og en skjei. Dillolje skal du ha det i. Ja, det tar vi på til slutt. Og du tar det til slutt, ja. Du har ikke glemt det. Nei da. Tar vi det på der. Så kommer magien. Mm. Ja. Der har du torsk fra Molde. Torsk fra Molde. Veldig bra. Ja. Flott. Tusen takk, Håvard. Jeg håper at dere hjemme tør å prøve dette her. Det ser litt komplisert ut, men det er ikke så vanskelig. Eller? Nei, det her er barnemat. Ja, mye av dette her er enkelt. Ja. Så ja, da hopper vi i det smaket. Tusen takk skal du ha, Håvard. Takk selv. Velbekomme.